Nei, det som jeg tenkte var at dette altså utsjekning av sommerisen, at vi var her I den 7. August. August, ja. Så her vi I august og juli. Så dette kan jo være en mulighet, da. Stemmer det. Det sponsoren til Nøreshow, Dixon. Ja. Her lå jo Amundsen på kakselusken her, og ja. Faktisk han som var ute og utførste disse øyene her. Her startet jeg fra på Nordpolen I 94. Ja. Det til da? Family. Yeah, we like welcome. You. I don't know any of it. Have you ordered fish cake? Sorry.